Det hvite hus er et hus som befinner seg i alle mennesker og i alle land i hele verden, naturligvis. Det hvite hus er jo renheten i oss alle, renheten, fraværet av tilknytninger til troen på ideen om gyldigheten av tanker. Den var litt innfløkt, men sånn er det jo bare naturligvis. Altså, det å tro på sine egne forestillinger, når blir et overgrep til? Hva er det som gjør politikk til politikk? Hva er det som gjør en idé til en idé? Jo, naturligvis. Det er menneskets tro på ideen om tankens gyldighet. Og Det hvite hus i Amerika er en iscenesettelse, en manifestasjon av dette. Troen på tanken i seg selv, og altså troen på ideen om tankens gyldighet. Det man ser når man går inn i vitenskap og setter seg inn i tingene, er jo naturligvis at tanker bygger på språk, og alt språk er jo egentlig et slags språkspill. Språkspillet er byggverket, selve arkitekturen for tanken. Språk og tanke er jo egentlig på mange måter samme ting. Naturligvis, altså, språk fører til tanke, og tanke fører til språk. Men det viktige her er å se at troen på gyldigheten av tanker og ideer, troen på gyldigheten av språk, troen på gyldigheten av ideer og konsepter, det er det som gjør oss til overgripere, til drapsmenn, til politikere, til poeter, til kunstnere. Det ligger i bunn av alt. Så naturligvis, det å tro på gyldigheten av ideer og tanker, det må man gjøre, ellers fikk vi ikke bygget Peterskirken eller Firenze eller Paris eller noe. Men hva er ISIS, for eksempel? Hva er terrorisme? Akkurat nøyaktig det samme. Troen på gyldigheten av språk og tanke. Og det er der menneskeheten befinner seg, og det er det som jeg vil få inn i Det hvite hus, og det er det som er Det hvite hus. Det hvite hus er forståelsen av tankens begrensning. Det hvite hus er forståelsen av hvorfor gyldigheten av tanker er problematisk. Det å tro på gyldigheten av tanker er problematisk. Hvis man reiser rundt i verden, så ser man forskjellige kulturer. Enhver kultur er jo på mange måter også egentlig et språkspill. En kultur er bygget på de sosiale kodene og de tankene som ligger til grunn for kulturen. Så man kan godt si at kultur er et språkspill på mange måter. Rent sånn filosofisk-fenomenologisk, så kan man si det. Og sånn er det. Verden er forskjellighet. Og sånn skal jo verden være. Verden er en mosaikk av forskjellighet. Og når man respekterer forskjellighet, så fungerer forskjellighetene sammen, men i det man begynner å tro på gyldigheten av tanker, så er man allerede i ferd med å bli en overgriper. Man kan allerede begynne å gå inn i overgrepet. Og politikk er jo på mange måter et overgrep, naturligvis, fordi det er så mange implikasjoner i politikkens vesen, og i de avgjørelser som tas i Det hvite hus, som jo da ikke er et hvitt hus, men et farget hus. Et hus eller et menneskesinn, en forstand som er farget av troen på ideen om gyldigheten av tanker. Så det er denne troen på seg selv, ikke sant? Troen på selve, troen på selve, ideen om selve, troen på historien om oss selv. Det er jo det vi har flasket opp med fra barnehage til barneskole til gymnas til universiteter og til Spellemannsprisen og til Dagsrevyen og til alt mulig rart. Vi får det liksom matet inn i oss at det er troen på selve som på en måte er motoren i verden. Og da går det galt, fordi historien om selve er et narrativ, det er en fortelling, det er en historie. Det er ikke nødvendigvis sant, det er en historie som kan byttes ut med en annen historie. Og når vi ser det, når vi ser relativitetsteorien i måten mennesket som individ er, eller altså at flere narrativer, flere historier er mulig for oss,
Vi ser jo det når vi reiser, for eksempel, eller når vi sover, eller når vi glemmer, altså når vi ombestemmer oss. Altså det er mange historier, mange narrativer som er mulige. Men hvis vi identifiserer oss med historien om et selv, som for eksempel nå Donald Trump gjør i en veldig utpreget grad, han går jo rundt som en slags... Ja, han er jo en manifestasjon av troen på selve, eller altså en manifestasjon av troen på gyldigheten av tanker. Og det er uforstanden, altså det er nettopp det som er uten dannelse, uten forstand, uten forståelse for det menneskelige programmet, som jo alt dette egentlig handler om, fordi at alt er jo et resultat av det menneskelige programmet. Mennesket lever i Platons hule, kan vi si, som jo allerede Platon forstod, fordi vi lever i vårt eget sinn, vi lever i vår egen bevissthet. Og dette sinnet, denne bevisstheten, er jo naturligvis vår uunngåelige omgivelse, fordi den blir skapt av hjernen, vi lever med hjernen, eller altså vi lever i vår egen kropp. Og dette sinnet, denne bevisstheten, er det som produseres av det fysiske apparatet som vi lever i. Så det kommer vi ikke bort fra. Men måten mennesket ser på er bestemt av dette apparatet. Måten det menneskelige øyet er formet på avgjør om vi ser rødt som rødt, eller en farge som grønt, eller en kurve eller en linje. En ku eller en gris eller en katt ser annerledes enn mennesker, hvilket vil si at det vi ser er et resultat av optikk. Vi lever alle innenfor en optikk. Og denne optikken avgjør det vi ser. Så kommer punkt nummer to, hvilket er hvordan forholder vi oss til det vi ser? Tror vi på det, eller opplever vi det? Å oppleve det er, slik jeg ser det, det riktige måten å forholde seg til det på det. Å tro på det, da havner man i akkurat det samme uføre som tidligere. Man tror på ideen om gyldigheten av det man tenker, eller av det man ser. Slik at det jeg vil med det hvite hus er å få forstanden selvfølgelig inn i det hvite hus, og forstanden er kunnskapen om det menneskelige programmet. Forstanden er kunnskapen om kunnskap på mange måter. Forstanden er kunnskapen om kunnskap, forstanden er kunnskapen om hvordan vi produserer kunnskap, hvordan vi forholder oss til kunnskap. Og kunnskap er naturligvis det å forstå det menneskelige programmet, som jo er den fabrikken som vi produserer all denne kunnskapen i. Og som jeg har sagt før, det er helt greit. Alle disse kunnskapsproduktene, alle disse tankene kan vi bare tro på. Så lenge vi vil, det er en del av vår kulturelle arkitektur, og det er det vi har å jobbe med å forholde oss til. Men når vi ser oss blind på ideene, når vi ser oss blind på gyldigheten av det vi går rundt og tror på, så kommer problemet, og det er jo nettopp der Donald Trump er nå. Donald Trump er som en slags iscenesettelse av akkurat dette. Og det er alle mennesker er sånn. Jeg er sånn, du er sånn, alle mennesker gjør dette. Fordi det ligger i det menneskelige programmet, det ligger i vår natur, i vårt kognitive DNA, så å si. Altså det ligger i måten vi tenker på. Vi tror på det vi tenker, og vi forholder oss, vi relaterer oss til det vi hører og slikt. Så det er helt naturlig. Men når vi ser oss blind på det, så forsvinner det hvite hus. Når vi innser og forstår det menneskelige programmet, og hvordan det virker, og hvordan vi er offre for det, og slaver av det, fordi vi følger som esler etter en gullrot, etter våre tanker og våre ideer. Og vi tror på de. Når vi ser dette, da åpnes det hvite hus. Da vides det hvite hus ut. Da blir det hvite hus større i verden, og det er jo det vi må arbeide for, fordi at hvis vi skal få utbedret dette lille verdenssamfunnet som vi lever i, så må vi forbedre og utvide det hvite hus i oss alle og i verden, hvilket er jo nettopp muligheten for å forbedre verdenssamfunnet, for at uten den forståelsen som vi trenger å ha, så vil vi jo heller ikke ha mulighet til å forbedre på den mest hensiktsmessige og riktige måten.